den tredje dagen av NRKs sommerleker står en svært krevende øvelse på programmet her på Bislett. Stavhopp er først og fremst en mental øvelse. Exakt. Og så er det litt teknikk. Litt grann teknikk er det. Ja, jeg har teknikken. Det er det mentale som ofte svikter på meg. Opp, opp! Jeg føler at jeg har det inne her nå i hvert fall. Bård har, han har sovet med staven, han har spist med staven, han har levd med staven. Han snakker med staven. Ja, han gjør det. Han har kuttet alt liv i familievalg de siste par ukene. Og nå betaler det seg. Å snakke med staven har Bård Tufte Johansen lært av Jelena Isinbayeva. 1.33 går han over her. Nei, det var skummelt. Så jeg tok det rolig for å prøve det. Prøvehoppet da sprang jeg. Jeg tok det rolig også. Litt lavt ned på stangen, men jeg må høyere, altså. Man skulle helst ikke hatt stav. Staven er bare veien. Øystein Bakke fra Løvebakken deltar i sin første konkurranse i lekene her i stavsprang. Lista fortsatt på 1.33. Ja, stor innsatsvilje, men teknisk er det nok mye å hente. Synes det var bra? Ja, det var kjempebra. Jeg synes det var veldig bra. Den teknikken er nok litt sviktende. Det er der det stopper for meg. Jeg tror jeg har det mentale, for jeg vil over. Knut Nesbø føler seg i bra form og forlanger lista opp på 1.40. Han er TV-sportens svar på Sergei Bubka, og han går høyt over 1.40. Fryktelig rar øvelse for at du skal liksom tenke på fart, komme deg over med beina og kvitte deg med staven, for det er jo den som kommer til å rive den lista. Men 1.40, dette var jo slett ikke verst. Er det bra? Best så langt? Ja, nå kommer Almås, får vi se hvor bra det er. Opp og frem! Jon Almås er enda mer optimistisk. 1.55 er lista på nå, men han river med beina på vei opp. Du tar den, altså. Må sette buen, Jon! Sette buen! Hva er det du dreier med? Det begynte jo med at jeg var litt usikker på grepet, om jeg holdt riktig, og det er et dårlig utgangspunkt. Så jeg tenkte jo på det mens jeg løp, har jeg riktig grep? Og da er det jo ikke startet riktig, for dette skal jo sitte, dette skal være smakk. Men han har ett forsøk igjen. Knut Nesbø leder med 1.40 foran Bård Tufte Johansen 1.33. Men så vil den tidligere støvsugerselgeren Bård Tufte Johansen fra Skien ha lista opp på 1.45. Konsentrerer seg veldig. Nei! Den river med beina. Det var bra satsa. Nei, jeg fikk ikke satsa. Jeg skulle satsa, og så ble det sånn trippeskritt. Sånn. Og så kom jeg ikke, mens andre så langa ut, og så bare sånn. Lista senkes til 1.35. Det er lekenes eldste deltaker, Øystein Bakke, som skal prøve seg på denne høyden. Han rev på 1.33 i sted. Øystein Bakke, 47 år gammel og fra Oslo. Så spørs om han har forbedret teknikken da. Svaret er nei, men lagkameraten er fornøyde. Ja, det var sånn skal. Det var så planlagt. Ja, det var. Kjempe. Og så står det om seieren i stav. Knut Nesbø har forlangt lista opp på 1.60. Han imponerte i det første hoppet med å gå høyt over 1.40. Gitaristen i popgruppa De Derre. Og han går også høyt over 1.60. Den tidligere fotballspilleren i Molde og Lyn har også et stort talent for stavsprang. Til ellevill begeistring for kollegene Rimmen og Stenvold. Håper at du holder mot kraftpluggen Almås. Jon Almås, når du presser på deg, hva tenker du nå? Nei, nå er det bare én ting å gjøre, det er å kline til. Så nå har jeg lagt lista på 1.61, som er 1 cm høyere enn Nesbø. Jon Almås, som vant høyde og ble nummer 2 i lengde, han greide ikke 1.55 i det første hoppet. Klarer heller ikke 1.61, gjør samme feil som i sted, river med beina på vei opp. Nei, jeg tenker ikke på lagkonkurranse, det må du ikke si til de andre, men jeg tenker bare på se på dette som en individuell konkurranse. Så jeg går for gull i hver øvelse jeg er med i, og så hva Knut og Linn
driver med, det er fordi heller, de sitter jo nå bare og drikker te og lakker neglene og sånt, og de har jo ikke vært i ilden i det hele tatt. De er jo ikke idrettsfolk. Nei, det er jo fantastisk. Slå Almås, det kjentes bra ut etter den forsmedelige greiene i høydekonkurransen. Det har ridden av, som er mare, og kommer til å gjøre det ganske lenge nå. Seier til sporten gir 5 poeng i sammendraget, og dermed er 3 lag som ligger likt på en delt førsteplass, mens Løvebakken er i ferd med å seile akterut. I morgen er det spyd.